i går kveld. Og de som står bak der nå, det er antagelig de som har festet senest, for de kommer på scenen. Nå må vi oppmerksom på at det er masse ledige plasser rett foran dere. Bare kom der her. Helt jo. Se det som en straff. Vedkommende kommer med masse bla bla bla. Bla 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 bla. Leseplikt bla bla bla. Overtidstillegg bla bla bla. Smusstillegg bla bla bla. Og alle disse fremmedordene vi bruker, de er jo fremmedord for folk, men de er jo på norsk.